Da er vi i gang igjen. Nå er vi her. Nå kjører vi. Trent 2 dager. Hvordan har det vært? Det har vært kaldt. Nettopp trent ute i 17 minus, så det er klart det er kaldt. Man fryser, men det er gøy å være i gang med fotball igjen. Ja, vi skal spille fotball som varmer, så vi satser på at det her blir bra. Hvordan har det vært på ferie? Bare ligget og solt deg ned på Granca der? Nei, det har jo blitt en god del trening. Det har jo det. Jeg er ikke fyren som klarer å ligge stille på en solseng i flere timer, så det ble litt trening mellom slagene. Så det er en del som er forsvunnet siden sist. Hvordan ser det ut i garderoben her nå? Nei, det er som du sier, det er mange som har dratt ut. Ikke like mange som har kommet inn. Men det regner jeg med kommer. Jeg tror Bob og gutta på brakka har kontroll der. Så per dags dato så har jeg fått meg mange fadderbarn da. For halve underlaget er jo på trening også, så jeg har jo blitt en far for disse guttene, føler jeg. Så, men det er moro, det er mye talent i klubben, og Bob liker jo å satse på unge spillere, så de får være med opp og trene litt og kjenne på nivå og sånne ting, og så kommer det nok spillere på løpende bånd innover nå i preseasonet. Så er Bob kjører rett på trening, han så jeg. Det var litt spill allerede i går. Ja, ja. Hvordan er det regimen der? Nei, han ligger ikke på latsida, så det er første trening, så var det rett inn noen passninger, og så var det rett i 11 mot 11. Da begynte vi med tankene på hvordan vi skal spille, og hvordan han vil ha det i år, så det er Bob som jeg kjenner han, og det er jo tidligere man starter, jo bedre er det, for da får man enda mer inn i blodet, så det er, og da får man fotballkondisjonen, måten man spiller på, så det, jeg synes det er moro, det er det vi kommer hit for å gjøre, å spille fotball, det er gøy, så det liker jeg. Mange som er spente på 2024, har vi først og fremst har vi lagt skuffelsen fra Haugesund bak oss? Ja og nei. Den sitter jo fortsatt i, det kommer til å gjøre lenge. Men man kan jo ikke sitte og dvele på det for lenge. Det er noe med det å komme seg videre og tenke ny sesong og nye muligheter også. Så man må på en måte så godt det lar seg gjøre legge det bak seg, selv om det gnager. Men jeg har trua på at dette kan bli en veldig moro sesong, som alle har fått med seg. Så har jo Bob og Michael med videre, med Andrea videre, Azar er her. Så det er, trenerteamet er solid, så det er kvaliteten der og det de skal lære oss ut på feltet, det skal ikke stå på det. Så jeg tror det kan bli en morsom sesong. Du var her da vi rykket opp sist, og du var vel her da vi rykket opp i 13 også, eller? Stemmer det. Da har du oppskriften klar da, eller? Ja, eller jeg skal ikke si noe om den er klar. Jeg tror det blir en tøff fotballsliga, så det er, men man vet hva som skal til da gjennom hele året, og prestere jevnt og trutt over hele sesongen for at vi skal klare det. Så hvis vi drar i samme retning alle mann, og har trua på prosjektet, så er det store muligheter. Så det er opp til oss selv da, som man ofte sier, så får man inn litt nye spillere nå også, og så får vi dratt dem inn i gruppa og i samme retning som oss som er der allerede nå, så kan det bli, så kan vi ha en morsom sesong og kanskje juble sammen på slutten av sesongen. Hva tenker du om Obos-ligaen i år? Enga gikk jo ned, som gjør det mer interessant for mange kanskje, men blir også tøffere å sikre den opprykksplassen. Ja, det er vel to lag som går direkte opp, og så er det noe kvalik bak der igjen. Så det største presset ligger vel på Vålinga, det er det ikke noe tvil på. De sitter vel bort på Intility der og kjenner litt på det selv også. Så det er greit at de sitter med det presset, så kan vi ligge og vake litt bak der. Det er vel et visst press på oss også, men det er jo deilig å ha litt press også da, kjenne at man lever litt. Så, men det kan bli en morsom Obos-liga. Det er mange, mange spennende lag der som sikkert ønsker å være med i toppen og knive om de to plassene. Så er det de som har kvalitet da, gjennom hele sesongen og presterer best gjennom en hel sesong som kan stikke av med de to plassene. Så vi banker i bordet for at vi er en av de to.